biskopen har utropt 2018 til hellighetens år. Og det skal vi samtale litt om nå. Den hellige Therese og hennes helligkårede foreldre gjesta Norge til høsten, nærmere bestemt i oktober. Kan du fortelle litt mer om dem? Det er nok mange som ikke er kjent med deres historie. Altså, Thereses foreldre er eksempler på hva personer uten teologiske kunnskaper kan tilegne seg av det Gud gir menneskene, det Gud sier menneskene. De oppdro sin datter i denne tro, hvor bønnen var viktig, det sakramentale liv var en livsnerve, hvor nærheten til kirke, til skrift var stor. Dette var vel en form for hellighet som Therese brakte videre i sitt klosterliv. Det hun formidlet av sin egen tro. Det er ikke veldig mye vi har av skrift fra henne, men nok til å fatte det. Hun har også ved sine ord, sitt eksempel, inspirert for talløse mennesker. Og der hvor hennes kista har vært tidligere, har vi også sett at det har gjort noe med dem som har oppsøkt stedet for bønn, for å be om hennes forbønn. Her er jo også foreldrene med denne gang. Det er klart at det er vel en nokså uvanlig ting, både i Norge og for vår norske katolske bakgrunn. Men vår kirke er mye større enn det norske. Og jeg tror vi skal vente på virkningen, på hva det inspirerer, før vi sier noe mer om dette er merkelig eller ikke. Hvordan kan relikviene, levningene og besøket bli til inspirasjon og velsignelse for norske troende? Dette med relikvier er selvfølgelig vanskelig å forstå for de fleste nordmenn. For de troende er det jo ikke det. Vi vet jo at hver eneste messe feires over relikvier. Altså, de er gjort ned i alteret. Det er nærheten til den kirke som har gått foran oss, som vi også er en del av. Altså, kirken består både av oss som er på jorden, og av dem som er nådd frem til Gud. Så det er for å knytte oss til dem, til deres bønn og eksempel, og til vår egen fremtid som mennesker som skal leve for Guds åsyn. For det er ikke slik at vi tilber døde mennesker når vi skuer en relikvie? Vi tilber bare Gud. Det tror jeg er det eneste vi kan si om det. Vi ærer de gode eksempler. Vi ærer helligheten hos dem som vi vet er hellige. Og vi håper på deres forbønn. Det er denne nærheten som er av betydning for oss. Biskopen har som sagt utropt 2018 til et hellighetens år. Jeg synes hellighet er et vanskelig ord. Hva legger biskopen i det? Altså, det er et ord vi ikke skal bruke om oss selv. Den som erklærer seg selv hellig, tror jeg har liten innsikt i sin egen person. På den andre side så er hellighet en realitet, og hellighet er en svært tiltrekkende egenskap. Altså, av alle egenskaper jeg kjenner til, hellighet, om i stor eller liten grad, er tiltrekkende. Fordi den sier noe om noe som er høyere enn oss selv. Det sier noe om mennesker som er mer opptatt av Gud, eller dem de snakker med, enn de er av seg selv. Jeg tror jeg har kjent noen hellige mennesker i mitt liv, og det er ingen som har betydd mer for meg enn nettopp disse. Hvilke håp har biskopen for hellighetens år? Håpet er jo at våre troende, og gjerne mange flere, skal ta sitt kall til hellighet alvorlig, tenke gjennom det på nytt. For
En ting er at man kaller seg selv hellig, det vil jeg advare sterkt imot, men at man forsøker å leve ut fra kallet til hellighet, det anbefaler jeg sterkt. Hellighet har vi jo beskrevet i den store domscenen i Matteusevangeliet, og der er det ikke de som har gjort undre som prises hellige, det er de som har gjort det Kristus ville gjøre i deres sted. De som ga mat til de sultne, drikke til de tørste, som ga klær til de nakne, som besøkte dem som var syke og i fengsel, og så videre. Dette er ikke så forferdelig vanskelig. Dette er handlinger vi kan efterligne. I begynnelsen er det kanskje preget av efterlignelse, men det vil prege oss jo lenger vi prøver å leve efter den delen av evangeliet. Hjertelig takk og lykke til med helhetens år.